herlig gjort av Gulliksen. Nydelig driv. Vilsvik. Det innlegget. Nok en gang et godt innlegg. Nok en gang det Grøgaard. Petter Strand rev til seg ballen. Se på Riisnæs. Tar med seg Ofkir. Juklerød. Dette her godt Vålerenga-spill. Og her dømt frispark for Godset. Juklerød motsatt. Dette her bra. Viljar Myhra godt ut og bokser. Se på Gulliksen. Nydelig ride. Sender frem mange her. Godset. Terkelsen tar løpet. Kommer seg altså forbi. Tøff takling der av Odin Thiago Holm, som får det gule kortet. Veldig anvendelig. God som høyre bekk. God som høyre indre løper. Her vi Hedenstad. Innlegget godt slått mot Jatta. Strandberg setter passninger. Det gjør Petter Strand nå. Nydelig Vålerenga-angrep. Som ikke over. For Simen Juklerød har ball. Siden Jatta har den. Han har den fortsatt. Og Mohamed Ofkir! Det en stor mulighet. Han skyter så godt. Situasjonen veldig godt Vålerenga-spill. Juklerød her. Se hvor han sider Jatta fighter om den ballen. Får et skudd der fra 15 meter. Det jo Mohamed Ofkir hold nå. Vi ser hva han prøver på. Han prøver å bare sette den opp. Men scoring blir ikke. Vi kan ta pause på Intility. Mohamed Ofkir har vært frisk, men han rister på hodet. Men vi blir ryggende veldig mye inn i vår egen boks og rundt vår egen 16 meter, så det dreier seg litt om at midtbaneledet må vise seg litt tidligere. Tusen hjelig takk. Her har vi Odin Thiago Holmerschatte. Finner Mohamed Ofkir. Mohamed Ofkir var nære i første omgang. Mette Strand fyller på med intensitet. Daniel Håkans. Disse skarpe utslagene. Oldrup Jensen. Det et nydelig slått innlegg. Oppen på Intility. Visper den bare inn. Det også en litt krevende øvelse å sette den på mål. Det en god ball fra Petter Strand til Mohamed Ofkir. Mohamed Ofkir kan kjøre for egne sjanser, men han slipper til Henrik Bjørdal. Det ikke over. Bjørdal river til seg ballen. Så kommer skuddet. Retur. Og her da Petter Strand. Vålerenga i føringen på Intility. Et massivt trykk kulminerer i 1-0. Og så det blåst. Skåringen står ikke. Ser vi situasjonen. Håkans. I offside. Her kommer skuddet. Det mye trafikk der inne. Mange kropper mellom mål og avslutningen. Og nå kan Godset kjøre. Mehnert. Nære på at han finner Braut Brunes. Dessverre for Vålerenga sin del så det riktig ut. Simen Juklerød. Banker til. Gir en retur der Viljar Myhra. Han flink, han får slått den ut. Har hatt en god kamp. Se på Danso. Han en artist. Men der blir det kort. Får et litt for langt touch. Danso for sent inne. Bensin som litt for...
Thomas Engel. Nå da. På straffespark her, Strømsgodset. De får straffespark. Henrik Bjørdal, som holder I feltet, får også det gule kortet. Se situasjonen. Der. Litt vel røff behandling der fra Henrik Bjørdal på kaptein, Godset sin kaptein. Over 100 matcher har han hatt for Vålerenga. Herman Stengel mot Sjøeng, og Stengel sikker som bare det. Han har is I årene. Herman Stengel helt iskald, sender keeper til høyre, ballen til venstre. Han kald som is. Han signaliserer det I feiringen. Og det nettopp det bildene viser også. Og de tilreisende fra Drammen. Gult kort til Strandberg. Denne duellen her da, som utløser det. Så blir det krangling I etterkant, og så melder også Mehnert seg på. Heller ikke Stefan Strandberg må zone noe for det kortet. Her har vi Børven, og Børven skyter! Det en stor redning av... Tar den ned helt strålende. Jacob Eng, som kan utrette her nå. En god ball til Simen Juklerød. Kan utfordre her Juklerød, gjør også det. Går I bakken, får ingenting. Det en nytt Vålerenga bytte her. Det Mohamed Ofkir som går av. Eggen Hedenstad. Visper ball inn mot Strandberg, og her da skaper et trykk Vålerenga. Nære på igjen, Petter Strand. Valsvik som rydder. Thorvaldsen til Bjørdal. Bjørdal aktiv nå. Braut Brunes hjemme I egen boks. Henrik Bjørdal aktiv mot Dikko Eng. Det så nære. Vinkelen blir for spiss. Løfter blikket, ser Dikko Eng. Det der bare marginer unna. Selv om Viljar Myhra signaliserer at han har kontroll. Høy kapasitet som går av. Men man blir sliten I løpet av 80 minutter når man jobber fra boks til boks. Og så skal Braut Brunes av har virkelig hatt I stedeværelse der oppe. Har ikke blitt noe scoring I dag på... Spissen til Godset. Han har gjort jobben. Her da, Thorsen. Lokala. Ung gutten. Fikk et. Fire minutter lagt til. Henrik Bjørdal tar den ned. Henrik Bjørdal inn I feltet. Viljar Myhra kaster seg over ballen. Dette ikke kjørt for Vålerenga. Det tid igjen på klokka. Thorvaldsen frisk her nå. Så kommer skuddet fra Bjørdal. Ny god redning fra Viljar Myhra. Den gjør seg på TV. Han skal også ta den, men... En annen ting å gjøre det. Mehnert og Godset. Avslutter angrepene. Helt tverrlegger. Vålerenga får angripe mer. Og der det over. Der over. Godset vinner 1-0 på Intility. Tidligere Vålerenga.